Oddfan TV, tilbake med et nytt forspill. Nå kommer kampene jamt og trutt her. Allerede ny kamp i morgen. Sandefjord kom på besøk før den deilige langhelga. Tre nye poeng. Vi får håpe det. Regner med det. Men først, vi starter i Grimstad. Det var jo mange som bare så på kampen mot Jerv også. Tenkte å ta en liten... Snakke litt om den kampen, og... Og så ta en gjennomgang av børsen der. Jeg har ikke hatt sjans rett og slett til å ta børs før nå, så tenkte jeg å ta det i dag. Hvis det er noen av dere som har synspunkter i chatten, så bare sleng det inn underveis i børsen. Inviter venner, send linken rundt de dere kjenner som er interessert i Odd. Husk å trykke på like-knappen, husk å abonner. Kan ikke si det nok, tror jeg. Det er viktig at alle som er innom AddFantasy regelmessig abonnerer, så får vi enda mer trykk, og da får også folk lettere tilgang da, og varsler på mobilen eller padden eller PC når det kommer noe nytt stoff fra AddFantasy. Så husk på det. Abonner på kanalen og trykk på liker på de videoene du synes det er ok å se på. Det er mange som ikke er flinke til det. Hvis noen ganger så er det for eksempel 250 som ser en video, 350 noen ganger. Vi har vært oppe i en ny rekord, var vel sist etter Haugesund-kampen med en video der, var Emil, tror jeg, som gikk nesten 750-800 ganger eller noe sånt. Da er det litt lite med 15-20 liker klikk, men sånn er det. Det er ikke, som sagt før, det er ikke jeg som er så veldig opptatt av det. Jeg tror jo at de fleste som sitter og ser på noe på YouTube liker det relativt godt da, men det er veldig viktig for at YouTube skal pushe søkeresultater og så videre fra AddFantasy, da litt lenger opp i systemet, sånn at man kanskje plutselig noen sitter og ser på noen Vålerenga eller Rosenborg greier i Oslo eller Trondheim, og så plutselig dukker det opp en link til en av videoene fra AddFantasy. Da får de inntrykk av å greie på at vi holder på med noe kult her rundt Odd i Skien da. Jeg skulle egentlig begynne 21.00 klokka 9, men det var egentlig feil av meg, jeg la det ut da, men det er selvfølgelig nå da, så hvis det er noen som dere vet hadde tenkt å se på, som ikke er klar over det, send linken videre, si at vi er i gang, så kanskje det kommer enda flere som ser på etter hvert. Jeg har et par gjester i dag selvfølgelig, vi tar det litt etterpå, skal også ha en liten konkurranse. Og da må vi ha en liten premie også. Så i dag så er det rett og slett en Odd Fantasy Cup som skal ut på forspillet. Den kan dere bare komme og hente hos meg i morgen på kampen eller noe sånt. Det finner vi ut av. Den kommer litt etterpå den konkurransen, men en Odd Fantasy Cup skal ut. Nå har det vært dårlig trøkk i konkurransene om resultat og målscorer i det siste. Det har vært vanskelig selvfølgelig da. Så nå må... Vi har ikke sittet lenger på kopper pakket inn i papp, så da får vi slenge en ut i dag. Men ok, vi starter her. Dette var jo Elverna som reiste til Sørlandet for å spille mot Jerv, og det var jo litt kult også. Vi hadde jo snakket om det på forspillet, vi hadde snakket om det... Jeg hadde snakket om det før også, at her er det noe som ikke helt stemmer i balansen i laget. Og vi snakket jo også om jeg og Alexander da, på det forrige forspillet, at kunne dette være kampen for å sette Gilly Rolandsson på høyrebekken ut med Espen Ruud? Kunne det være kampen for å få Vallem inn igjen, gjerne, eller ikke sentralt, men gjerne i midtbaneleddet? Og kunne det også være mulig at Tobias Leveritsen kunne få en liten pause? Spesielt de to første var vi veldig innom, og Paco, ja, skulle tro han ser på AddFantasy, men han gjorde begge deler. Gill inn på høyrebekk, ut med Filip Jørgensen, som mange ristet på hodet av. Skandale å sette ut Filip, han er jo helt sjef, har vært Odds beste i lang tid, og mot de og de og de. Men det funket veldig bra, veldig, veldig bra. Sterk lagseier 1-0 mot Jerv. Jerv skapte veldig lite kontringene. Relativt god kontroll på de.
For det var jo det Jerv prøvde på. De lå dypt, skulle kontre. De visste at Odd hadde en akilles der. Men nei, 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 sa gutta. Og Vallem, jeg mener da, Konrad Vallem er ekstremt viktig i en sånn, altså, hvis man setter opp et lag for å hindre kontringer imot, så er jo Konrad Vallem også en glimrende spiller å ha i midtbanetrioen. Sammen selvfølgelig med Solomon Owusu, Solo. Begge de her har virkelig både vilje og evne til å ta returløpa og hindre de farlige overgangene da, som vi har sett at Odd har slitet med til nå i sesongen. Men vi skal ikke prate alt for mye om dette her. Det kommer jo ny kamp i morgen. Det er det som er hovedtema her, men jeg går bare kjapt igjennom børsen. Leopold Valstedt, ikke så mye å gjøre, men det han gjør, det gjør han jo veldig bra. Sikker i feltet, god med beina, trygg og utstråler selvtillit. Leo får 6. Gilly, villig offensivt, var mye fremme i banen. Det er jo bekkene til Odd da. Men ikke så veldig mye sluttprodukt, for å si det på den måten. Innlegget er litt dårlig. Det ble ikke så mye av det, men absolutt en viktig bidragsyter han også. Absolutt ingen dårlig kamp. Helt ok. Og vi sier ok pluss. Gilly, han får 5 for innsatsen mot Jerv. Så er det Bjørtuft og Hagen. Odin først. Bra kamp det av Odin. Vi hadde jo et beist da å slite med der. Spissen til Jerv. Han vant mye lufta. Dominerte faktisk spesielt i første omgang. Veldig mye i lufta. Litt overraskende å se hvor lett han slo Odin og Hagen for så vidt i luftveller flere ganger. Men uansett, det var egentlig kontroll i det meste de foretok seg bak der. Jeg sier at Bjørtuft, som også var med offensivt en del ganger, og ikke minst da, når Odderane står der etter kampen og synger, jeg vet ikke hvor mange det var, det må ha vært i hvert fall 200, kanskje 300, så kommer gutta bort for å takke for kampen. Litt sånn, ikke sant? Det er forskjellige personligheter og sånn da, så noen er litt forsiktige typer, og det er ikke alle som er, og det er ikke alle på Odde som er førstemann ut på dansegulvet på 10. klasse ballet, for å si det sånn. Men noen, jeg vet ikke om Odin var det, men Odin er i hvert fall den typen som liksom, yes, drar med seg resten av gutta, kom igjen. Og Odin spurta bort, klatrer opp på gjerdet, og så tar han en sånn 10 sekunders feiring med fansen, og det i seg selv, det gjør at når jeg snakker med Odd Fan-TV, selvfølgelig, Odin, du skal få en 7-er, og du er 1 opp på karakteren, bare fordi du var strålende etter kampslutt også. Altså 7 på Odin. Hagen, mye av det samme egentlig, synes jeg. God kontroll defensivt, vinner en del, du eller taper noe, men som duo og som lag og bakre firer, så har Odd kontroll stort sett hele tiden. Derfor sier jeg at Steffen, han får 6, han får ikke den ekstra, et ekstra poeng for feiring. Steffen er litt mer, hva skal jeg si, avmålt i feiringen å si. Bakai, villig, litt som Gilly, villig fremover, med på mye. Ikke så veldig mye ut av det, men hadde jo da assisten til Milan Netovic. Så Bakai, du skal få for assisten, skal du få en 6-er. Konrad Vallem, jeg synes han var veldig bra. Det er ikke sånn at han drar av 3 mann, og så vipper han en perfekt chippassning inn i bakrommet, men dette er en sånn spiller, Konrad Vallem. Det er sånne du vil ha i laget ditt. Det er sånne du vil ha ved siden av deg når du spiller. Kan det meste, men først og fremst voldsom arbeidskapasitet. Tøff i duellene, tøff i lufta. Og så har han også evnen når han må til å dra av en mann. Eller krosse ballen 40 meter, 60 meter uten problemer. Så Konrad Vallem er ganske all-around. Og var viktig, om han ikke var så ekstremt god mot Jerv, så var han i hvert fall ekstremt viktig for laget. Konrad Vallem, du får en 7-er av meg. Solomon Owusu, også veldig, veldig bra. Gjør det han skal hele tiden. Dette er ned, faller av, hjelper til, rydder opp. Solo, du får en 6-er. Joshua Kittolano, litt mer på det jevne, som vi har blitt vant til det siste egentlig. Ikke noe stor kamp av Joshua, men uansett, helt ok, Joshua, du får en femmer av meg.
Og så var det angrepsrekka, da. De tre på topp. Mikael Ingebrigtsen, Abel Stensrud og Milan Netovic. Vi starter på høyrekanten med Mikael Ingebrigtsen. Mye på ball. Mye småfiks, men også lite sluttprodukt, kan vi kanskje si, denne kampen her. Hadde et skuddforsøk fra langt hold som gikk like utafor. Men det blir mye nesten, og trenger kanskje enda bedre flyt eller form eller selvtillit for å på en måte ta den der siste dragninga og komme til skudd, eller gjøre det som virkelig på en måte da skaper en sjanse eller fører til mål, enten for lagkamerater eller for han sjøl. Han har jo skåret allerede i Odd-karrieren, men nå ble det mye nesten. Mye småpent, og Mikael, han får en femmer. Abel Stensrud jobber som en bikkje, det er vel rette beskrivelsen. Var jo litt i dommerens søkelys òg. Det er ikke Jeg tipper Abel Stensrud er en type som Hvis han hadde starta hver eneste kamp og spilt 90 minutter, ja, da er det et rødt kort eller to i løpet av sesongen, tror jeg. Fordi han har den der fighter-greia. Det var en episode i første omgang. Vi har ikke VAR i Norge, kanskje like greit. For da var det tre Jerv-stoppere som mente at han på et innlegg som ikke det var mulig å nå, så gjorde de tegn til, så jeg, at han hadde gått inn med albuen mot en Jerv-forsvarer. Og hvis det var Steffen Hagen, så hadde jeg kanskje tenkt ja, det tror jeg kanskje ikke Steffen gjorde med vilje. Men når det er Abel Stensrud, ja, da tenker jeg det er ikke helt utenkelig at Abel faktisk klinka til med albuen der. Men trenger noen bikkjer også. Trenger noen pitbuller. Abel er en pitbull. Brant den ene store sjansen han fikk. Men helt OK debut fra start, dette her. Absolutt ingenting å skamme seg over. Og han trenger disse opplevelsene for å bli enda bedre. Abel, du får denne gangen en femmer, men jeg har trua på at du har lært mye av å starte i en så tøff og tett kamp. Og så er det Milan Netovic, da. Matchvinneren. Fantastisk scoring. Og Milan Netovic er i mine øyne dagens Odder. Han er Var dagens ikke viktigste, men vi må nesten si at han var dagens beste Odd-spiller, da, på en måte. Når han avgjør kampen med denne fantastiske curleren inn helt borte ved lengste stolpe. Helt umulig å ta. Og Milan, han er jo en type som Han er litt sånn hit and miss. Han prøver hele tida. Han prøver på driblinger og på en måte Han er flink til altså, han prøver å stjele meter eller gjøre noe som kan føre til noe farlig. Og så er det ikke alltid touchen han stemmer. Han er ikke verdens han er ikke Guds gave sånn teknisk sett, alltid. Men når han lykkes, så er det ofte, blir det ofte farlig. Og det er det jeg liker med Jevtovic i år nå. Han prøver og han prøver og han prøver. Annenhver gang så lykkes den, og ikke. Men denne gangen så lykkes den i hvert fall i det aller, aller viktigste. Og det var å sikre 3 poeng for Odd, da. Så Milan, du skal få en åtter av meg. Banens beste man of the match i mine øyne. Deilig scoring der av Jentovic. Hvis du er uenig, bare sleng det inn i chatten. Det er fullt mulig å gjøre det. Men nå får vi ta inn en gjest her. Det er som annonsert, så er det Jørn, da, fra SF-podden. For øvrig veldig kult at det er en egen podkast rundt Sandefjord fotball. Det er jo også noe som man kunne hatt i Odd. Nå har jo Odd fan-TV, da, men en podkast, det hadde også vært veldig artig. Så hvis noen har mulighet til det, av dere som sitter og ser på, kjør i gang. Kjør en podkast, en egen Odd-podkast, som dere snakker om Odd hele uka, bygger opp til kamper osv. osv. OK. Da skal vi ta inn gjesten her, da. God dag, SF-podden. Er det bare én, eller er det flere her? Vi er flere, men det er bare én på kamera. Det er bare én på kamera, Vi er i hvert fall to. To er ja. I vi hvert fall to, ja. Så kult, da. Og én er på vei hjem. En er på vei hjem, ja. Ja. Men sånn er det. Åssen er lege i Sandefjord i dag? Ganske Er det heldig. reint? Ja. Du har bøtta ja, med? jeg har øst bøtta. Are. Undertegna bursdag, da. Så sånn sett så er det jo helt OK. Men sånn på generell basis
I livet så... generelt som supporter så er det ganske elendig. Ja, og det så jeg på Facebook, vet du, at du hadde det, så jeg hadde jo bestemt meg for at jeg skulle gratulere deg, men nå rakk jeg ikke gjøre det før du sa det, men gratulere med dagen fra, fra meg og fra alle som ser på her. Takk for det. Så jeg ikke spørre om alderen, men tipper du er sånn i nærheten av meg. Jeg i hvert fall ser sånn ut på, på noen enkelte av vennene som har... Så, så gratulert deg, så det er sånn omtrent samme målgruppa der, tror jeg. Ok, jeg vi får snakke... Jeg er under før, 30. Du er under før, ja? Ja, ok. Ja. Ja, ja. Jo da. Da sier vi at er, vi er nesten det samme, da. Ja. Jeg er vel 30-10, er det det heter? 30-10? Det er det det heter, ja. Mm. Ja. Det er jo en måte å si det på. Ja, nei, men gutter, hvordan er lege med laget da? Været er ikke noe å gjøre ved, men laget har vært litt sånn opp og ned i år. Ja, mest ned, egentlig. Mest ned. Ja, men fra det helt store ja. I Drammen var det vel 0-5. Mm. Så er det plutselig helt på trynet igjen hjemme mot LSK, men jeg vet ikke analyse på det Sandefjord står for i år kontra i fjor. Vi så jo litt... i Skien før sesongen, det var jo egentlig veldig imponerende med det laget, med alle de dere har mistet, det som de visste der, men det er ikke hver gang man forstår at det ser sånn ut. Nei, det har slitt litt når det blir press, egentlig. Mm. For høyt press, man blir litt stresset og klarer liksom ikke å spille seg gjennom det leddet som de klarte i fjor. Mm. Og da blir det jo vanskelig da, når laget står høyt mot deg og klarer å gjenvinne ball på vår 16 meter, på en måte. Da er det vrient. Ja. For to seier på første fem, det er... Skal du ta frem tabellen like godt også? Det hadde ikke jeg trodd helt i starten. Jeg trodde kanskje det var en sånn liten dark horse i år, ja, til å være med helt oppe på sånn... Ja, kanskje en sånn 6-7-8 eller noe sånt. Ja, det er ikke for sent enda. Tapa kommet mot OK motstand. Det er Lillestrøm, det er Vålinga... Er Rosenborg. Og Kamma. Og Kamma. Kamma på hjemmebane. Ja. Ja, så det er... Det... Ja, det er ikke det verste laget vi har tatt mot, sånn størrelsesmessig, hvis du sammenligner klubbene. Nei da. Men vi skulle gjerne hatt to poeng til. Ja, i hvert fall. Ja. Glimt også har vi tatt mot. Mm. Ja, ikke sant? Det er jo tøff motstand, da. Det er det. Men de har jo blitt rundspilt i mange kampene. Det er det som er bekymringsmessig. Det er, altså, det er ikke apa i seg selv, men det er hvordan de har fremstått. Som er at den gjengse Sandefjording nok er litt bekymret for hvordan dette skal ende. For det må stu snart. Ikke sant? Jeg er jo bak Jerv for eksempel, bak Odd også nå da, med, etter Odds seier sist. Men hvordan har det vært å miste de her stjernene da? Nordmann Hansen og Vidar, hva heter han da? Arjonsson, ja. Ja, Arjonsson, ja. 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 Nei, det var jo over 20 målpoeng som forsvant der, Imre, med. Hvis du tenker assist og skåringer, så det er klart det er ikke bare å erstatte det. Jeg tenker det største problemet er det som har skjedd bakover. Ja. Det vi visste av forsvarsleddet er vel, det er der savnet jeg størst nå da. Nå har vi jo en forsvar som har kanskje en snittalder på 21,5. Ja, ikke sant. Og vi har jo mistet Valés, Kreuzrigler, Wembangomo som var tre, som startet fast hver eneste kamp i fjor. Mm. Og vi har et helt nytt forsvar, pluss at vi mistet Sloan Foss den første kampen til resten av sesongen. Så ja. Mm. Jeg husker jeg snakket med deg, Jørn, før hjemmekampen i fjor, var det vel? Det var jo i fjor, men det var vel hjemmekampen, tror jeg, Odd Sandefjord, tilsvarende oppgjør da. Og da nevnte jeg hvem er du skal se opp for i Sandefjord i år, og da sa jo du at det var jo Bryce på høyrebekken, og så var det Nordmann Hansen, det var liksom på en måte hadde vært soleklart best da, og begge er jo vekk. Det, alle lag vil jo merke det. Jamfør Odd, som mistet Bakenga og gikk fra... Jeg husker ikke akkurat posisjonen, da, men de, på en måte var jo i hvert fall en bratt utforbakke etter det. Så det er jo små klubber, relativt små klubber. De savner de beste når de forsvinner. Absolutt. Og Brisvem er god, da, som var en favoritt her i Sandefjord, og det gikk uten grunn, for han gikk jo rett inn på Venstrebekk. I Europa ligger for Bodø/Glimt. Ja. Sier jo litt om nivået hans da. Mm. Storspiller mot Celtic og skåret vel også faktisk. Mm. Ja, ja. Ja.
Så det er klart, det et tap for et hvert lag, og der hadde du en som ikke spilte seg fri fra gjennom ledd, men han bare passerte leddene. Ja. Skapte rom på den måten, så det klart, han har riktig angrepsvåpen, så han var veldig stabilt forsvarsmessig, så han savnes nok veldig, veldig sterkt da. Ja. Hva har dere fått med dere av Odd i år da, eller før sesongen? Ny trener inn og sånn, det jo ikke så langt, det jo samme fylke til og med foreløpig, så jeg regner med dere har litt kål på Odd også, med Paco inn og litt ny giv her. Ja, det som interessant med Paco, det må jeg bare ta sånn for å få det som utenomsportslige unna med en gang. Ja. Det som man registrerer jo dette, hva jeg skal kalle det, Ibiza-kjede, som man driver og proklamerer ganske så høyt. Dere har fått med det i Sandefjord også, ja? Ja, det, vet du hva? Det stemmer faktisk av intervjuet av Bodø/Glimt-podcasten. Ja. Det jo det en snodig detalj, ja, synes jeg. Ja. Jeg liker det på en måte litt, samtidig som det jo helt... ja, jeg får litt sånn flashback bak det. Jeg synes det nydelig at han drar frem... Ja, Napa kanskje? Kanskje det bedre? Ja. Men jeg vet ikke om det sånn sydlige takter over Odd i år. Kanskje det der? litt sånn samba-inspirert. ja, jeg husker jo også det. Jeg hadde jo noe sånt med, men det er jo... Det begynner å bli noen år siden. Ja, det litt det, og han vel ikke noe yngre enn oss. Nei, han er vel et par år eldre, han er ikke 3-4-40 eller sånn, jeg tror ikke det så mye mer. Nei, det klart at det legges jo merke til det da. Ja da. Men dere har jo endret litt spillestil. Innbyrde meg at dere er klart å erstatte Bakenga enda. Nei. Er det Lauritsen dere setter litt til? Normalt så har det vært det, forrige gang så var det jo da... Stensrud da, som det er veldig, supertalent er vel kanskje ikke riktig ord da, men som fremtidshåpet som kom fra Scheid før sesongen, som bøtta inn mål der på nivå 3. Han startet mot Jerv, men det om han starter mot dere, eller om det blir Tobias, det vet ikke jeg. Tobias jo på en måte førstevalget. Og ingen fullgod erstatter. Nei, jeg ble litt overrasket over Odd. Vi møtte jo Odd i treningskamp etter. Ja. Og da så det laget veldig stert ut. Det var jo total overkjøring fra Odd sin side mot Sandefjord, synes jeg da. Og de hadde jo evnet å... De endret jo formasjonen komplett i andre omgang og bare valsa over Sandefjord. Så jeg hadde sett for meg Odd litt høyere opp på tabellen enn nå i år allerede. Ja, det var jo noen indikasjoner i vinter på at det kanskje laget hadde tatt et par steg, og at det skulle være vanskelig å spille mot, da, for det jo en litt spesiell spillestil, og Paco veldig sånn, jeg har jobbet med internasjonal fotball og landslag og sånn i mange år, og inspirert av fotballen fra 17-18 forskjellige land og sånn, så jeg har tatt meg liksom det beste fra hver fotballkultur, da, og prøver å implementere alt sammen i Odd, og det så veldig spennende ut. Nå har det sett mer ut som, hva skal vi si, litt mer sånn, kjedelig grått i det siste da. Ja, ikke sant? Ja. Lapskaus har ikke funket i det siste nå. Men mot Jerv så var det liksom mer safety first igjen, litt tilbake back to basics på en måte. Inn med gutta som kan løpe og fighte, og så ta den 1-0-seieren da, for det var virkelig noe de trengte. Ja, det det jeg litt redd for, at Odd har blitt sånn fighterlag nå, for det trenger ikke samme for å møte. Ikke akkurat nå. Nei, det har vært bedre med en sånn fernsmekkeråd som på det mulige å mislykkes, egentlig. Men hvordan er Sandefjord på konteringsfotball da? For det jo det som har vært den store akillesen. Det var 0-4 hjemme mot Haugesund på 16. mai. Tappte jo mot Ålesund hjemme også, ikke sant? Og det her var jo lag som bare lå dypt, og så hadde de konteringsstyrke. Og er ikke han Ofkir, for eksempel, er ikke han en bra konteringsspiller med ball og sånn? Jo, putta jo tre mot godset. Det var jo kontringer nesten alle tre, så vidt jeg kan huske. Ikke sant? Og det var jo sånn de vant mot godset også. Det var jo godset bomma på sjansene, Sandefjord kontra skåret. Ja. Samme med den andre vingen vår også, Nyentue Daddy's Boy. Han er kjapp. Veldig, veldig kjapp. Men disse kampene så har vi jo ikke hatt det rommet å kontre i. Så det har ikke vært noe suksess i det hele tatt. Nei, det får dere antageligvis i morgen, så det blir interessant å se. Jeg diskuterte faktisk det navnet hans, det var sikkert på den treningskampen i vinter, da. Daddy's Boy, ja. Daddy's Boy, det er jo helt strålende å hete det, men vet dere
Kan dere bekræfte, at det er et navn han har haft hele livet, eller er det noget han har bare fundet på? Han har ikke fundet på det. Han Nej. har ikke hatt hele livet heller. Nej. Men det skjedde, han kom til Norge, eller skulle til Norge som flygtning. Han var for flygtning. Og da, han heter egentlig noget som ligner på Daddy's Boy. Ja, okay. Men det havde ikke den person som registrerte navnet hans skjønt noget af. Så de trodde det, at han hed Daddy's Boy da. Så da skrev de det på papirene, og da fikk de papirene opp til Norge. Og etter det så har han bare stuck with it, på en måte. Ja, det jo helt strålende historie. Ja, det helt rått. Fantastisk Daddy's Boy. Nei, det, ja. Det kanskje det noe å vurdere for dere også. Dere jo fans og greier, og slenge inn Jørn Daddy's Boy Hortvedt eller noe sånt. Jo da, men det klart det jo ren rip-off. Så kjære man ikke være. Finne på noe annet. Finne på noe annet. Jørn STF trenger noen å kjefte på Hortvedt, kanskje. Ja, det må være noe sånt. Ja, ikke sant. Ikke sant. Ja, hvordan er feelingen da? Hvordan er det med Flamflam forresten? Hva sa du? Hvordan er det med Flamflam Castrati? Ja, nei. Det jo, hva skal jeg si om Castrati? Han får jo nesten ikke spille, det jo det ene. Men det som har vært litt surt for han da, som på en måte et slag i trynet selvfølgelig, det var jo, hvilket lag var det som skulle komme? Det, var det Sarpsborg, tror du, hvis ikke jeg husker feil? I siste treningskampen og før sesongen skulle Sarpsborg komme til Skien og spille på Skagerrak, samme som dere gjorde. Og så kom det et koronautbrudd i Sarpsborg. Og da måtte de melde pass, og derfor ble det ikke noe. Men de hadde, altså Odd hadde jo invitert full stadion med kiosker og alt mulig, ikke sant? Så det var jo et apparat i gang, og det her skjedde jo bare noen få timer før kampen. Så da gikk Odd ut og sa at det blir kamp. Vi kjører en intern kamp, Odd 1 mot Odd 2, eller altså ikke første lag mot andre lag, men vi deler to lag, og så spiller vi. Da var Castrati på benken. Og det er jo, altså, det er jo en liten smell, eller? Ja, det er jo helt krise. Ja, da er det seks angrep. Han kommer bare inn på han, siste ti eller noe sånt, er det det som er greia? Nei, jeg tror faktisk han kom inn, ikke siste ti, jeg husker ikke helt i farta han, om han kom inn i pausa muligens, men det er jo seks angrepsposisjoner da, på de to laga. Og Castrati likevel på, det er kjedelig å bli benka da, altså. Ja, den er lei. Han er litt sånn levende legende her i Sandefjord, altså utrolig fin type, det det første, på banen. Og så han jo sånn type som alle andre elsker å hate på banen, så han jo egentlig den perfekte fotballspiller, sånn sett. Og vi veldig glad i Flamflam, under alt kortet utenom SF. Ja, prøvde jo å få han over hit, vi, når han var... ja, ikke når han var Kristiansund. Ja, kanskje det hadde funket bedre. Det er klart, det bor jo noe i Castrati, men har ikke fått det ut i Odd ennå. Jeg synes innhopp han har hatt nå i sesongen da, har vært et lite skritt i riktig retning, kan du si. Men så langt så har jo det som, du må huske på at han kom som Bakengas erstatter. Så det har jo vært en fadese, det sånn, rett og slett, faktisk. Yes, feelinga på, her er det noen kommentarer som kommer inn, skal bare ta den ene her. Han skåret mot Hei i fjerde divisjon, altså ikke i fjerde divisjon, men var cupkamp da, mot fjerde divisjon. Hei på Heistad, dere vet kanskje hvor det er, jo rett ved E18 da. Der nivået ligger vel, Kvarndokken er litt krass, den der Kvarndokken, han er jo litt bedre enn en fjerde divisjonsspiller, men uansett. Og så er det Dragev 24. Som melder at Flamflam fortjener en sjanse nå. Ja, gjør han det. Nå leverte jo Stensrud en ok kamp mot Jerv, så at det plutselig er Castrati nå, det har ikke jeg noe tro på, men vi kan ta det etterpå. Hvis han får starte, så spiller han bare 60 uansett. Da. Det har han gjort de siste 5 årene, så da må han ut. Da har han vondt i knærne. Ja, ikke sant? Ja, da. Nei, det er en karakter, men jeg ser jo det, ikke sant, her på, vi har litt forspill og sånn her på kanalen også, så er det i hvert fall en type som folk er litt sånn interessert i og bryr seg litt om, da. Alle har en mening om en, og det er litt kult. Så det er en karakter i gruppa. Og så garanterer han 100% innsats hver eneste kamp. Det gjør han. Du får aldri en kamp som ikke løper alt han har. Ikke sant? Simen også, som sier at Castrati er en av gutta, alltid velkommen på banen.
Og det er vel sånn det har blitt. Han har blitt litt sånn kulthelt, kanskje, kan vi si da. Jepp, sånn avslutningsvis, gutter, hva er feelinga for foran kampen i morgen? Er det mulig å ta 3 poeng i Skien? Ja, det er jo mye. Det har skjedd 2 år på rad nå. Mm. Men det er litt andre forutsetninger som ligger til grunn akkurat nå. Og jeg har alltid hatet å dra til Skien, for det er... historisk sett så er det en fryktelig dårlig bane for Sandefjord å spille på. Ja. Så det er... jeg tror det er rein bingo. Det er den... det er laget som har Dan, det tror jeg vinner. Mm. Da håper vi selvfølgelig at det er Odd, da. Men jeg tror også det er en interessant kamp, fordi jeg tror ikke... Jeg sitter med en følelse av at Sandefjord har et høyt toppnivå. Det har vi sett også, da, så det er ikke noe rakettforskning det. Men jeg synes jeg så noen tendenser i den kampen som du refererte til i stad der. På at det bor en del i Sandefjord-laget, men det er kanskje et lag som må ha det litt på sine premisser, og hvis de får det, så ser jeg ikke bort fra at de kan skape litt trøbbel mot Odd. Jeg synes ikke Jerv var noe god målestokk til å si at Odd er friskmeldt, da, for å si det sånn. Nei, det skjønner jeg. Ja. Og hvis det blir mye rom bak bekkene, så kan det hende Sandefjord klarer uten til det. Mm. Spesielt hvis vi har Sing med fra start. Mm. Ikke sant? Hvorfor er det viss? Er det småskader, eller er det... Nei, han har ikke spilt fra start nå i hele sesongen, så... Han har friskmeldt de siste 3 kampene, men han har kommet inn de siste 30. Mm. Men dere mener at han bør spille? Han er samfunns desidert beste fotballspiller, så det er klart han skal spille. Mm. Ja. Det trenger ikke å utdype det argumentet, det er veldig enkelt. Få Sing inn på banen. Ja. Sånn er det noen ganger det. Det er ikke alltid trenerne ser det samme som oss, og det er det mange som har stusset over i Odd også i år, men også da i fjor med Nordnes. Men uansett, vi får ønske dere lykke til, og tusen takk for at dere ble med. Veldig kult at dere stiller opp. Så er det jo også lov for Odd-fansen, som er glad i fotball og glad i Eliteserien. Sjekk ut SF-podden. Det er fotballprat, det er Eliteseriesnakk, og det er jo det som på en måte ligger til bunns da, for interessen vi har. Tusen takk, gutter. Vi snakkes ved en annen anledning. Det vil jeg tro. Vi har for øvrig klart å skaffe oss billetter til kampen i morgen, selv om dere prøvde å kuppe de. Så bare så dere vet det. Ja, det har ikke fått meg helt det som skjedde. Jeg bare så en overskrift i stad. Det var noen greier der, at jeg hadde kuppet billetter og greier. Ta det kjapt da, hva var det? Nei, det er noen i Odderlandet, ikke offisielt, men det er noen i Odderlandet som fikk tak i en promokode. Ja vel. Som ga gratis billetter da, til bortefeltet, og snappet opp 170 av de før Sandefjord hadde klart å... 170 av de 200. Av de 200, ja. Oi. Det var lovet. Ja. Og var kjempefornøyd med det, og Honniken syntes det var morsomt, og mente Sandefjord var naive som la ut det på hjemmesiden sin, og masse greier, så det er kjempepåfunn. Jeg har ikke ledd så mye på lang tid. Nei, det hadde jo tatt seg ut hvis det hadde stått sammen også, det hadde de ikke fått lov til sikkert, og det er vel bare for å stjerle seten, altså ikke noen andre kan ta de, det er vel sånn tanken var sikkert. Ja, sikkert. Ja, ja. Så vi ser hvor mange som kommer da. Ja, hva regner dere med? Jeg kan ta den kommentaren her forresten, som hvis vi er i gang her. Sparebanken er en skam, du skjønner ikke humor, SF. Det var ikke så veldig morsomt, synes jeg, men Sparebanken er også da sponsor for SF, og det gjør dette her. Det er ikke bare Odd som finnes her, skjønner du? Nei da, for det var jo, altså, Sparebanken de gikk ut og sa, la oss gjøre stadion blå eller sånt. Og det var det noen som reagerte på her da, ikke sant? Hvorfor skal vår hovedsponsor gå ut og si at de skal gjøre stadion blå? Men det er som du sier, det er forskjellige banker. Men det er i grenseland likevel på en måte, for det er jo samme merkevaren, så ja, jeg vet ikke. Jo da, det var jo reklamert mot SF da, som de har vært sponsor for siden 1998, da klubben var startet, så det er klart. Ja, ja. Ja. Neida, det er, jeg skjønner godt, jeg skjønner den. Ok, jeg må over til neste gjest der, men suverent, vi snakker oss. Det gjør vi. Lykke til i morgen. Ha det. Topp, like måte. Ha det bra. Ha det. Ja, det var SF-podden. Strålende karer det der. Kjenner jeg ikke til han som ikke var i kamera da, men det er jo i hvert fall Jørn som var på kamera. Og som er... lederen, eller hovedpersonen, kan vi kanskje si da, i SF-podden. Så hvorfor ikke? Sjekk ut den også. De har sikkert en del stoff inn mot Odd-kampen de også. Så er man glad i Odd. Hvorfor ikke høre på litt Odd-stoff vinklet fra
et annet ståsted også. Det er jo sånn som jeg kunne finne på og hørt på, i hvert fall på senga på kvelden eller noe sånt. Et par kommentarer før vi tar inn den levende legenden som sitter og venter på sidelinje her. Det er om Kastrati da, virker i hvert fall å være fin i garderoben utad, ikke noe å si på innsats. Helt enig. Noah, han skriver at Abel har samme innsats som Flam, med mål å vise til. Ja, i hvert fall i Skei da, spesielt. Og så er det Roger som skriver at 3 poeng mot Sandefjord er et must. Tror bekkene bare ikke har vært nok på, slik at vi har blitt hverken fugl eller fisk. Offensive nok bekker er et must i Paco-fotball. På tide med John også, kanskje. Ja, og her er jo et av paradoksene, Roger. Jeg er helt enig. Ingen skal fortelle meg at John Cutolano er så dårlig plutselig at han ikke kan spille noen kamper eller få noen innhopp på en halvtime for et lag som har 3 seire og 5 tap på de 8 første kampene i Eliteserien. Det tror jeg bare er tull. Jeg begynner å lure på om det er noe som har skjedd i kulissene der. Uten å spekulere mer i det. Det virker veldig, veldig rart. Og når Gilly Rolandsson, mannen fra Færøyene, blir valgt på venstrebekken før John Cutolano, da lukter det et eller annet behind the scenes her da. Men vi får ta inn neste mann. Det er mannen som har vært overalt. Dere kjenner han fra før. Han er ekspert på odds, han er ekspert på fantasy, han er ekspert på lokalidretten her. Han er til daglig i verden. Han er Tor Henrik Stensland. Velkommen! Det var en voldsom introduksjon, synes jeg. Ja, må jo ha litt intro på det. Ja, bra det. Det er lenge siden jeg har følt meg så... Alt traff jo selvfølgelig. Det var jo 100% det. Spot on. Jeg holdt på å si halvt mann, halvt maskin også, men så stoppet jeg da. Ja, det får være grenser, tenker jeg. Ja, altså, du fikk med deg kampen mot Jerv, sikkert? Det gjorde jeg. Jeg var jo egentlig på vei ned til Grimstad, men så dukket det opp noe, så da ble jeg sittende hjemme. Synes jo ikke Jerv er noe målestokk, egentlig. Jeg synes jo Jerv er et fryktelig dårlig fotballag. Men det var i hvert fall litt bedring å spore, da. Om ikke annet. Ja, det var jo det, og det var på en måte, liksom jeg nevnte, jeg så litt sånn safety first, inn med Valdem for Philip, som har liksom den, som jeg mener da, den svakheten på det defensive, og ja, her skulle du ta noen grep, og når man lykkes med det, ja, da er det jo bare å gi honnør til treneren egentlig, selv om, som du sier, Jerv ikke er den beste målestokken. Jeg synes jo egentlig kanskje Philip burde kommet inn litt tidligere for Josh, ja da. Jeg synes Josh har hatt noen tøffe matcher nå, det var litt den der, man savnet litt den, noe Odd egentlig ikke har da, den boksåpner-typen. Mm. Og der synes jeg i hvert fall Philip tidligere har visst at det er i hvert fall i nærheten av noe da. Han har en helt annen ro med ball med motstander rundt seg i nærheten av 16-meteren, som det ble i mange situasjoner. Jeg synes Josh blir litt sånn, det blir litt mye. Det blir mye frekvens og lite presisjon. Så kanskje Philip skulle komme på før, men det er vanskelig å ta Paco på noe som helst da, når det tross alt, altså det viktigste Grimstad, det var bare å vinne en kamp igjen. Jeg hadde nesten vært fornøyd med et poeng, og jeg bare for å, bare så man får en litt sånn ro i gruppa igjen. Ja, og så kan du jo vite, altså det er jo mulig å vite det, hva som gjorde at Odd vant. Kanskje det bare var sånn at Jerv var for dårlig til å stå imot Odd. Når de hadde hatt 3 hjemmekamper, de hadde, eller 4 da, men de hadde hatt 3, de hadde vinnit 2 og 1 uavgjort. Sikkert løpt 120%, ikke sant? Men hverdagen kommer før eller siden også. Tapet kommer hvis ikke du har kvalitet nok. Og det kan jo godt enn de hadde vinnit 3-0 med Philip. Det er ikke det jeg mener at det er noe selvfølgelig, men jeg mener at du må ta noen grep som trener uansett når du ser at her er det et soleklart problem i laget. Vi blir kontra i senk. Hva kan vi gjøre for å forhindre det? Og da tror jeg at Valheim for Philip akkurat i den fasen av spillet, så er Valheim like mye bedre enn Philip på den kontradekkingen som Philip eventuelt er bedre enn Valheim offensivt da. Veldig enig, og så synes jeg også det er viktig. Jeg tror nok kanskje at Valle min for Philip er mer taktisk, men så tror jeg de to andre byttene der rett og slett går på prestasjon, uten at jeg vet det, men det er litt den følelsen jeg sitter med da. Og da
Altså, taper du fire kamper på rad, da, så er det jo også viktig å si for at gjengen at, vet du hva, det her er faktisk ikke greit. Her, her må alle opp et takk, og da, da går det utover noen, da. Men jeg er vel også egentlig enig med Paco. Jeg synes det var helt riktig at det var de to som også ble tatt da, egentlig. Mm. Ja, enig i det. Har du trua på at Sandefjord blir en enkel motstander i morgen, og at Odd suser opp i 12 poeng, da er det plutselig på en måte helt midt på tabellen igjen. Da kan vi avlyse den krisestemningen som var på vei til å komme inn her, men hvordan ser du for deg den kampen her? Det var vel noen i Oddrande, jeg husker ikke hvem, jeg så det på Twitter, som mente at det var hyggelig å møte Jerv nå, for vi kommer til å møte hverandre i Obos-ligaen neste år. Og ja. Det er jeg rimelig sikker på at vi ikke kommer til å gjøre, men jeg ser vel egentlig for meg en kamp ganske lik den mot Ålesund og for så vidt Haugesund også, hvor Odd kommer til å ha veldig mye ball. Og den største forskjellen da, er jo på en måte at at Ålesund har Sigurd Haugen å kontre på. Haugesund hadde en veldig, veldig god Alexander Sødlund som holdt på kula der oppe og gjorde en, altså en enorm jobb. Den kvaliteten av Sandefjord med Alexander Ruud Tveter og Mohamedov Kir og det det måtte være, altså det er kvalitet, men ikke, det er liksom ikke den fasen av spillet hvor de spillerne glitrer da, så har du, jeg hørte kjapt dere var inne om Daddy's Boy, det er jo tempo i han, men han også mangler jo, han mangler jo veldig mye sluttprodukt enn så lenge, så det er jo farlig, nå har jeg sagt det før hver hjemmekamp da, at dette her skal være tre enkle poeng, og, men vi må være ærlige, det blir ikke så veldig mye enklere enn Sandefjord hjemme i Eliteserien, så enkelt er det. Ja, så enkelt er det jo, så det er helt enig. Du fikk du med deg historien om Daddy's Boy og navnet også, eller? Jeg hørte den, jeg har faktisk lest det tidligere også. For jeg, har jo, jeg er jo en av de som følger både 2. divisjon og 3. divisjon en del. Så jeg har jo bitt meg merke det navnet her da, allerede for en, ja, 3 år siden han begynte å komme opp i Rosenborg, tror jeg. Mm. Jeg trodde jo at kommentator satt og dro en spøk. Altså, jeg trodde jo det bare var kødd første gang jeg hørte det. Men så måtte jeg sjekke opp da. Ja. Det er en fantastisk historie. Det er litt sånn der... Ja, Daddy's Boy, for den følelsen jeg fikk, så bare ble det sittende. Det er, jeg synes det er herlig at man eier det da. Ja, bare ta den kommentaren her da, fra Noah. Noah er jo en fan som jeg digger da. Det er jo en grunn til det, Noah, det vet jo du. Det er jo kanskje Bærums eneste Odd-fan, jeg vet ikke, det er ikke langt unna hvertfall. Født og oppvokst i Bærum og Odd-fan, det er stor respekt av det. Det var en fra Grimstad også, tror jeg, som var Odd-fan sist, som gledet seg til å komme på kamp og se på Odd. Men uansett da, Noah skriver, John er blitt fortalt at han er fjerdevalg på Beck sammen med Gjengård. Ja, det, vi har snakket om det før, du trenger ikke gå veldig i dybden på det nå, Tor Henrik, men det er jo veldig, det er litt rart det greiene her, akkurat det. Jeg synes det er veldig merkelig at det er liksom ikke snakk om å få sjans. Altså, det er greit å spille mot Hei i 4. divisjon, på en måte. Det kunne de aller fleste i den Odd-troppen gjort, da, på en måte. Og han er liksom ikke... Han virker å være så langt ut på siden. Og jeg vet jo at Paco verdsetter talentet Dennis Gjengård veldig, veldig høyt. Mm. Så om han er foran eller bak Gjengård nå, synes jeg er litt vanskelig å si. Gjengård spilte en fantastisk kamp på mandag, da spilte en kant for Odd 2 hjemme mot Sotra. Veldig, veldig god. Det mangler litt sluttprodukt, men der tror jeg Odd fort... jeg tror nok kanskje heller at det er han som er god, enn at det er John som er dårlig. Men hva som har skjedd der, altså... Det må jo være... Det må etter være annet. Altså, den biten her å gå fra på en måte å være det soleklare førstevalget, da, å spille uke ut og uke inn, til å på en måte få en konkurrent, om det er en mental greie, eller hva det går på, at, jeg vet ikke. Men han må slå tilbake en snart, John, og han må jo få muligheten til det da. Det er det det handler om, ikke sant? Mm. Og igjen, vi sa det jo mot Ålesund også. Det er jo en perfekt kamp for John sånn sett, men jeg blir fryktelig overrasket hvis han starter. Ja, det er, jeg tenker sånn, et argument også da, ikke sant? Hvis vi ser på hva har vært problemet til Odd. Først og fremst i år, så har du kan tape bort mot Molde og Rosenborg. Og, altså det trenger ikke være noe problem i laget av den grunnen. Da. Men hvis man tar de to kampene som virkelig har illustrert problemet, Ålesund hjemme og Haugesund hjemme, begge to tap, begge to kontra i senk, så er det jo, og du kan godt si at
sånn som jeg tenker da, hvis man sier at, vet du hva, den bekken her, her har jeg to bekker. En bekk er veldig god defensivt, en bekk er veldig god offensivt, og han har litt, sliter litt defensivt. Men i når det blir kontra imot, så er det jo på en måte ikke så mye posisjonelt og sånt, og da er det på en måte bare straka veien hjem. Det klarer jo John Cattolano også. Det er mer sånn, i det, hva skal vi kalle det, sånn, skjønner du hva jeg mener? Posisjonelt ja, ja. Småspill, etablert forsvar, det er jo da kanskje en dårlig defensiv bekk kan bli dratt ut av posisjon, og så plutselig blir det et rom som ikke skal oppstå i etablert forsvar, men i et kontrings, mot et kontringslag, så kan du like godt ha en rask Cattolano der også. Jeg skjønner ikke begrunnelsen der heller. Definitivt, men litt som nå begynner jo Odd 2 begynner jo på en måte å implementere den her Paco-stilen litt i, og da i måten de presser på med veldig mye, altså de Odd 2 presser jo også veldig inne, og så ligger de nesten bare en mot en ute på kant. Og der John kom vel inn etter, han kom vel inn til pause nå mot Sotra. Jeg lurer på om han hadde hatt eksamen, synes jeg hørte noe prat om bak meg. Okay. Så han kom litt sent, at det var grunnen til at han startet på benken. Og fikk ganske mye kjeft i posisjoneringsspillet, både han og yngstemann da, Faniel. Faniel ble vel tatt av etter 39 minutter der. Jeg så han gikk rett i garderoben, og det var ikke Anders Bråstad som følte etter han. Det er jo fysioterapeuten Todd, for de som ikke skulle vite det. Det var Jone Samuelsen. Så jeg tror kanskje Faniel, eller jeg vet ikke hva vi ble enige om der, at han ble tatt av rett og slett fordi han sleit da med å... Altså, han er jo en 4-3-3-kant. Så det virket som om han kanskje sleit litt da, med å finne posisjonen sin i defensivet. Og det føltes det litt ut som at John også fikk litt kjeft for, uten at jeg har spurt om det eller vet om det. Så det blir jo... Men det er jo klart, det er jo en mann mange av oss forventer å se på et lag da, og når han plutselig blir tatt av, så må vi jo begynne å spekulere, for du vil jo aldri få på en måte et ærlig svar hvis du spør noen av parten om det heller. Nei, det blir jo litt sånn, og, men hvis han har fått beskjed, hvis det stemmer som Noah skrev i kommentarfeltet her, at han har fått beskjed om at han er likestilt med Gjengar nå, så klart, jeg sa det på kødd her for noen uker siden, skal det gå fra Wolverhampton via Molde, via Odd, og så ende opp i Porsgrunn Notodden? Jeg får ikke håpe det, men akkurat nå så peker pilen i hvert fall feil vei for John da, ingen tvil om det. Jeg liker det Tiver er inne på i chatten her, og så vet ikke om du har fått opp den da, men at den nye sveisen, det er en av de kissigste sveisene jeg har sett på en fotballbane i 2022. Den er helt rå. Ja, den er det. Så, når du skal ha en sånn sveis da, så er det liksom, da må du leve på at du spiller ikke 7. divisjon, er middels og spiller med hårbånd, ikke sant? Sveis, det kommer liksom med enkelte kriterier. Ja. Så jeg er jo for så vidt også enig i at det har manglet litt futt av den eksplosiviteten som vi har sett de siste årene. Den virker kanskje har vært litt borte. Kanskje han fortsatt sliter etter korona. Altså, hva vet vi? Jeg tror han har to runder med det også. Det var det jeg fikk høre nå på Jerv-kampen i hvert fall. Så det kan jo ligge noe der også. Men det, selvfølgelig kan det. Men så er det hver gang du spør om det, da, eller hver gang man tar det opp, så er det bare sånn, nei, jeg må jobbe hardt, sier John liksom, men han er ikke fornøyd med situasjonen, og Paco, han trener bra og nærmer seg, ikke sant? Det er det der, det der spillet der da, så det er vanskelig å si. Det blir egentlig bare spekulasjoner, og men det er ikke gunstig for noen av partene da, sånn egentlig. Nei, det er jo ikke det. Det er ikke det. Bare lesemeldingen av det, nå har jo folk sett det, men det er jo Tivur som skrev John ser helt rå ut med ny sveis også, skal ikke undervurdere det. Men jeg synes innsatsen hans har manglet litt futt så langt. Ja, det er jo, du er jo inne på noe der. Jeg sa vi skulle ha en konkurranse i dag. Jeg må bare ta den også. Og nå vet ikke jeg svaret heller, Tor Henrik. Nei. Konkurransen handler faktisk om deg. Ok. For det handler om meg, ja. Ja, det handler om deg. Veldig enkel også. Så her er det bare å være på alerten, bare rett på i kommentarfeltet. Hvis dere vil ha en Odd Fan TV-kopp. Vent litt, jeg skal bare ta ned en sånn for moro skyld. Ja, Simen Andersen, han... Hvis det er spørsmålet... Nå hører ikke jeg deg akkurat nå, men jeg må få på hodetelefonen igjen. Sånn. Det er en sånn igjen. Med Odd Fan TV-logan på begge sider. Og da er det førstemann som svarer riktig.
Nå har det vært bare fotballrelaterte ting i det siste, så da tar vi et litt enklere spørsmål bare for å bli kvitt den koppen her, og det er veldig enkelt. Den første... Var det det? Simon Andersen skriver, svaret er Skottfoss. Jeg vet ikke helt hva... Det vet ikke jeg. Hvor gammel er Thor Henrik Stensland? Første som svarer riktig i chatten, vinner Odd Fantasy Cup nå. Så kan dere bare starte, så skal jeg følge med. Vegard banker inn 28. 39? 32 banker han. Så kommer Petter, 39. Skal vi se, jeg skal prøve å få dem med her også da. 32. 28. 37. 39. 22. Noah banker inn 22. Han ser ut som han går i klassen din, Noah. Nei, det tror jeg ikke. Jeg kan røpe at svaret har kommet, da. Svaret har kommet, ja. Oi, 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 oi. Da er det over. Konkurransen er over. Se på alle de forslag her, da. Og renner inn. Vegard 26. Folkens, nå har jeg hatt med Thor Henrik flere ganger. Og jeg har jo sagt... I dag, jeg sa kanskje ikke det i dag, men jeg har jo hatt introduksjon på ham før. Har jobbet i Dagblad som odds-ekspert et par år. Så gikk veien videre til, må du arrestere meg hvis det er feil da, til Thea. Ja. Ja, så PD. Stemmer. Så Varden nå. Ja. Og i mellomtiden så har han reist jorda rundt tre ganger med seilbåt. Nei. Nei, men, ok, det var ljug da, men det andre er ikke ljug. Nei. Men hvem er det som er vinneren? Ta det først da. Hvem er det som er vinneren her? Det er, jeg vet jo hvem det er, jeg kjenner det jo også, det er Vegard. Det er litt juks, for han sitter jo stort sett ved siden av meg nesten på Annava rådkamp hvertfall. 28. Er det den her? Det er den, ja. Albert Åberg, Vegard. Jeg tipper det. Ja, det er det, ja. Er det derlig? Du må bekrefte det også, da. Derlig. Rimelig sikker. Jeg liker også Simon Andersen. Han er jo fra samme sted som meg, og han skriver først 28, og så nei faen 29. Og det har han jo på en måte også litt rett av, for jeg fyller jo 29 i år, men ikke før i desember, så... Nei, hvor er det? Eller vent, har jeg fylt 29? Nei, jeg fyller 29 år. Herregud. Går helt sur. Nei, det blir sånn, vet du. Når du kommer litt opp i året, så blir det sånn, er jeg 28? Hvor gammel er jeg egentlig? Nei, jeg er 28. Og så må vi jo bare... Petter Gulløy, som var på 39 der. Det er jo et hån. Ja, det er nesten så... Jan Christian Bergli, han spurte meg sist, Jan Christian, om du kunne være moderator, men det er nesten så vi må kikke deg fra tipsa, eller fra chatten her. 36 og 39 og sånt. Og, ja, ja. Nei, men, det er hyggelig det da. Heller det enn han som hadde 22. Jeg tror kanskje at tanken bak her var at du ser ut som en klok eldre herre, da. Det er det det må være. Så har jeg opplevd mye, da. Jeg har jo dekket Odd i snart 10 år allerede, da. Så tar med NTB-tida, så... Ikke sant? Du er rutinert i gamet, selv om du er relativt ung forbud, da. Det er Vegard, selvfølgelig. Og nå er jo den er litt intern, den her, da. Stemmer det, sier Vegard. Se momentet all the way. Fordi Vegard Dæhli, han er jo da også en kjenning av meg. Han er jo på bedriftslaget mitt. Så hver mandag i Skogmo-hallen så slår jeg minst 3 tunneller på Vegard. Ja, så hender han får en igjen på meg, og da det er det han mener er C-momenter, for han spiller fotball bare med høy vanskelighetsgrad. Enkle passninger og enkle ting, det er gørkjedelig. Alt skal gjøres på en fiks måte. Men Vegard, du skal i hvert fall få en ny kaffekopp, og da var den vel fortjent. 28 år, det var ikke gærent. Da skal du få lov til å tippe resultatet i morgen, da. Slenge inn det i chatten, da. Vegard, siden du har så flaks her i dag, så skal jeg og Thor Henrik bare gå over her, og så se om vi kan få satt opp et lag. Kjekk gammel kar, ja. Det tar jeg imot, jo. Det er greit. Ja da, det tar jeg imot. Hva tenker du her, da? Er det så enkelt som at vi sier never change a winning team, eller hva tenker du? Det tenker jeg ganske sikkert ikke. Nei, jeg skulle egentlig vært på treninga i dag, men så måtte jo Sparebank 1 gå ut med litt diverse i går kveld, og så måtte jo da Odd Randers selvfølgelig
ja, de måtte jo kjøpe opp alle de billettene som forventet. Det var jo det første jeg tenkte egentlig. Så jeg ble sittende med det hele kvelden, eller hele dagen. Ja. Men har jo på en måte fått en indikasjon da fra min kollega som var på trening. Men det er jo, det må jeg bare si med en gang, altså når vi drev og gjettet laget både i fjor og har drevet med det i 10 år, så er det verdens enkleste oppgave, eller det har vært verdens enkleste oppgave. Hver fredag eller lørdag så trente laget i kampformasjon, og da trente det laget som startet mot det laget som ikke startet. Så ja, det laget var nesten gitt allerede på onsdagen. Det er det ikke nå lenger, såpass kan jeg si. Det, men vi kan i hvert fall helt bakerst da, ja, den har du satt opp alt, sier jeg. Det, ja, jeg orker ikke bruke tid på det engang, for Leo er såpass i egen klasse, synes jeg. Han er så bra, altså, han er ordentlig god. Ja, han begynner å bli alt for god allerede, dessverre. Ja. Nå handler det bare om å få signert den nye kontrakten på, men han har jo halvannet år igjen. Få signert den så man kan få to siffra for den, for det får du i løpet av et år, tipper jeg. Helt enig. Men da hopper vi til høyrebekken, for her er det jo ikke så rett fram. Jeg føler meg rimelig trygg på at det er Espen Ruud, altså. Ok. Jeg gjør det. Gilly var ok sist, men det var vel litt for å hvile Espen, følte jeg. Selv om jeg synes han egentlig har vært, altså han har hatt mye å gå på da. Rett og slett, så han har ikke vært på det nivået vi vanligvis ser. Han begynner å bli gammel, og jeg ser folk liksom sier, jeg har aldri sett Espen Ruud så godt trent, men jeg har heller aldri sett den så treig i bevegelsen. Han er sikkert kjempegodt trent, men det mangler liksom litt rann, og jeg vet ikke. Men sesongen er jo enda ung. Ja, det er sant. Vi kjører Ruud inn. Jeg tror også kanskje det å se på seg her, at det blir en angrepskamp. Ja, jeg vet ikke. Det blir jo... Ja, men du skal få lov til å få vilja di på Espen Ruud. Det ville overraske meg veldig da, hvis han hadde benka den beste spilleren for de siste årene, i hvert fall tett opp mot da, i to matcher på rad. Så dårlig har han ikke vært sammenlignet med resten på en måte. Så jeg tipper Ruud skal spille to tette matcher igjen nå, og at han da trengte seg en liten hvil for det. Han gikk jo rundt på Heistad og var helt sjef. Var jo selvfølgelig ikke med i troppen, koset seg. Stopper. Jeg møtte Steffen Hagen på butikken 10 minutter før jeg kom på her. Ja, stod bak sønnen hans som skulle legge på en og en vare på båndet. Det tok lang tid, men jeg fikk slått av noen ormen da, selvfølgelig. Han ble spurt av en eldre dame som kom forbi. Er du klar i morgen? Jeg er klar. Så han er klar. Han er klar. Ja, det var vel aldri noe tvil om det, eller? Det er... Neida. Så lenge Odin og Steffen Hagen, Steffen Hagen og Solomon og Usu er friske, så kommer de tre til å spille uansett nå. Så Jeg er helt enig. Hva synes du om det Paco-uret mot Haugesund da? At Solo som har fungert så fantastisk bra i den rollen her, plutselig blir satt ned for å få lekven inn på midten. Alternativ hadde jo vært motsatt, eller Mesik inn for å beholde den veldig dynamiske rollen da, som Solo har her, og som han på en måte er alene om å mestre så bra. Jeg tenker at hvis du har en spiller som har overgått alle forventninger i år, og som kontinuerlig ligger liksom på en 6'er da, i den sesongen her, han ligger alltid rundt en 5-6, selv om du liksom taper, han skal jo ikke flytte på. Altså. Solo skulle selvfølgelig spilt der, og jeg er rimelig trygg på at Paco skjønte det ettertid også. Han er, for all del, jeg liker Solo som midtstopper også, ja, men det er noe helt annet. Selv om han har spilt mye midstopper, så er det noe helt annet for plutselig skulle ned der igjen. På en måte være bakerste mann da. Du så jo han feilbrenna jo den ene der. Så det handler jo om hva man trener på. Vi hadde jo på en måte det samme dilemma med Magnus Lekven da han spilte mye midstopper. Da trente han jo fortsatt som et anker. Og da får du ikke den der... du lærer deg ikke det der, altså det som går på det du bare... jeg klarer ikke å... Altså brain memory, altså det du bare liksom... Her vet jeg hva jeg skal gjøre, her skal jeg skjære inn, her skal jeg falle av. Det som er automatisert. Stemmer. Det som bare kommer naturlig da, for en spiller som har spilt i samme posisjon. Så liker ikke det. Solo skal ikke ned på midten. Nei, ned som midstopper, beklager. Helt enig. Venstrebeken, Bakai fortsatt, eller skal vi... Hadde du ikke forundret meg overhovedet om plutselig i morgen så er det John Kittolano som står klar der? Nei, plutselig den venstrebekken, så er det plutselig Flamu Castrati som står der. Den er helt, det er fritt vilt. Ja. Jeg synes jo Bakai for så vidt leverte en all right match. Så tror jeg Paco er nok en sånn type som ser litt på tall og målgivende der.
som han til slutt får da, selv om den er ikke ferdig skåret akkurat det, Jevtovic, men jeg føler meg bra trygg på at Bakai starter igjen. Han sto over i han sto over mot Hei også, og han og John spilte jo såpass mye på andrelagskampen med mandag. Så det er nok eventuelt så tror jeg det er Gilly som kommer inn der. Ja, det er jo min enn da en fallitterklæring hvis det er Gilly som starter på hjemmebane der med Bakai og Kittolano i troppen. Så, men ja, Bakai, det høres ikke så dumt ut det. Bare ta en kjapp fra kvarndokken her. Lekven er ikke god nok. Bør kun være helt kriseløsning. Ja. Hvorfor ikke? Sleng inn folkens i kommentarfeltet hvis dere er uenige her, hvis dere vil ha noe andre enn Rud, hvis dere for eksempel vil ha Kastrati sammen med Hagen i midtforsvaret, ok, sleng det inn i kommentarfeltet, eller om dere ønsker å se Tobias Lauritsen prøve seg på venstrebekken, alt er lov her. Men dette er fireren da, som vi tror, eller Thor Henrik tror jeg starter i morgen, og jeg er for så vidt enig i det, eneste jeg er litt, ikke 100% like sikker på er om Rud fortsetter her, fordi den store svakheten til Rud også, synes jeg, det er når han må løpe den veien her, ikke når han må løpe den veien her, og returløpet, som Odd har slitet veldig med, så kanskje Gilly faktisk er et ødelite hakk foran Espen Rud nå, alderen tatt i betraktning der, så vi får se i morgen, men jeg tror også at Rud starter, jeg vil si, i min hende så er det 70-30 sjanse for det, noe sånn cirka rundt der, tenker jeg, selv om det er jo ikke jeg som er odds-eksperten her da. Det er jo Stensland. Nei, jeg har lagt meg litt høyere, typ 80-20. Jeg tror det sitter langt inn og blinker ut der altså. Ja, ok. 80-20. Men ok, midtbane her også er jo interessant da. For her var jo Valheim bra. Jeg synes han var veldig bra mot Jerv. Er det inne med Philip? Er det noe man skal på en måte tro at allerede nå etter en kamp, 1-0 bort mot Jerv, så skal man nå tenke at, vet du hva, nå er vi så gode at nå kjører vi alle ballspørrene på lag igjen. Nå driter vi i safety first-prinsippet, og skal vi revkjøre Sandefjord? Tror du det er sånn han tenker? Jeg tror ikke det er. Jeg tror ikke Paco tenker akkurat sånn, men ikke den ordlyden kanskje, men jeg tror nok han tenker at det er forskjell, selv om han sier da, at vi skal være en fargeklatt i sort og hvitt både på bort- og hjemmebane, så, ja. Så tror jeg kanskje det er litt forskjell på tilnærmingen inntil kampen da. Og det har jo kostet dyrt det nå i år da. Ja. Jeg er litt usikker på midtbanen og kantene mest, fordi jeg ble ganske sjokkert over at Syver Aas ikke engang var i troppen mot Sotra. Ja. Og jeg snakket med Syver den samme dagen, og det var ikke noe galt med han. Nei. Så det gjør at jeg blir litt grann sånn, ok, er det der overraskelsen kommer den gangen her? Ikke sant? Men jeg tror fortsatt det betyr at der kan du sette inn... Skal jeg gå for noe ballsy her da? Gå for noe ballsy, vi liker det. Jeg ville satt Filip Jørgensen der. Ok. Da gjør vi det. Jeg er ganske sikker på at han kommer inn igjen. Filip på høyre innerløper. Ja, han spilte jo også mot Hei, så det er vel litt av grunnen til at han hvilte sist også, kan jeg se for meg. Så tror jeg at mannen som havner på benken... Jeg tror egentlig ikke på det da, men jeg tror det kommer et eller annet sjokk, og da tror jeg det er her det kommer. Der tror jeg Konrad Wallem skal inn. Ok. Hva skal man si? Det betyr at salgsobjektet, som ikke lenger er noe salgsobjekt, fordi han ikke har kontrakt, Joshua Kittolano, må sitte sammen med broderen på benken da. Ja. Ja. Det tror jeg. Og da tror jeg på høyre kant, så tror jeg at vi skal ha Syver Aas, ja. Det virker veldig rart for meg. Han er underårig, han går ikke på over 23-skalaen. Han kunne spilt samme hvilke A-lagsspillere som spilte. Syver kunne starte og spilt hele kampen mot Sotra. Mm. Ikke engang med. Det gjør at jeg liksom blir litt grann sånn... Ja. Han har vært fast inventar der nå de siste, i hvert fall 2 årene. 2,5 vel, før han slo ordentlig gjennom der. Mm. Men du mener at han per dags dato ikke er bra nok her, altså at for jeg tenker jo at det hadde ikke vært helt ulogisk å bytte av de heller, men jeg vet ikke. Jeg er rimelig trygg på altså, at det du har sett på trening og det Syver og Paco selv har sagt da, så er det på en måte en av de kantrollene hvor han på en måte kan være både indreløper og ja. Det han egentlig vil være er jo tier, ikke sant? Mm. Det er på en måte det han drømmer om da.
Ja. Og han snakket masse om hvor positivt denne nye kantrollen har blitt for han, altså med tanke på spill i Europa, hvor du skal kunne mestre mer enn 4-3-3 og bare være indreløper, eller bare være kant. Mm. Jeg tror egentlig da, hvis Syverås på en måte hadde fått 3 år i odd, da, det kommer han ikke til å gjøre, men da er jeg rimelig sikker på at han hadde vært blitt helt sinnssyk i den kantposisjonen. Ja. Ok, men da kjører vi Syver inn i morgen. Og så er det på venstre da. Drømmemål mot Jerv, er det fornyet tillit på Milan Jetovic? Ja. Uttak av en matchvinner. Det er never change a winning team, det står jeg ikke helt for, men uttak av matchvinneren som i tillegg sto for ja, 90% av det som ble skapt offensivt. Og han gjorde jo egentlig det mot Haugesund også, synes jeg. Det var der det skjedde før pause, selv om det... Altså, i den Paco snakket jo etterpå, selv om det ble 0-4 der, om at det var en veldig god periode i første omgang etter 0-2. Og veldig mye skjedde på venstre, og Jevtovic var involvert i nesten alt. Ja, så sier noe her at han tok av matchvinneren etter Viking. Det er helt sant, men da var også den fysiske formen til Jevtovic var på et litt annet nivå enn det den er nå. Nå er han har jo egentlig ikke vært 100% siden han kom. Han har jo slitt litt med å på en måte, hva skal man si? Jeg tror nok når han kom i fjor da, så var det flere av de nye spillerne som kom i fjor som klaget på at Odd trente ekstremt hardt. Mm. Og jeg tror nok kanskje at det å ha grunnlaget som Milanetovic hadde når han kom til Odd, det var jo ikke eksisterende. Så han trente hver dag, men det kunne jo liksom nesten like gjerne vært en hvilken som helst annen mann som løp hver dag. Han spilte jo ikke kamper, ikke sant? Mm. Så sa han vel at han hadde spilt masse på andre laget. Han hadde 2 kamper, så treningsgrunnlaget og kampgrunnlaget var dårlig, og det har han liksom tatt litt med seg, tror jeg. Men ja. Hvis han ikke starter i en hjemmekamp mot Sandefjord etter den prestasjonen mot Jerv, da det ville sjokkert meg. Enig. Jeg synes han skal starte, for han er et uromoment, selv om han er litt sånn hit and miss, som jeg snakket om i tidligere sendingen også. Det er ikke alt. Han lykkes ikke med alt, men han prøver på ting som fører til noe hvis han lykkes, og det er tross alt en egenskap til også kanskje da, å være, han er direkte i spillestilen. Skal vi ta noen før du går løs på spitsplassen, som også er interessant. Skal vi bare ta et par kommentarer som ikke kom med her. Hopper dødballen fra Ruud, der sitter bedre i morgen. Katastrofe mot FKH. Det var Vegard, og så er det Noah. Philip skal starte, alltid plass til en ordentlig god fotballspiller. Ja, det er et poeng det også. Så er det ikke det tempo til Philip har vi alltid visst om, men det er, frekvensen har liksom vært, det har vært for dårlig. Ja. Og det kan jo tyde på at han kanskje har spilt mye, kanskje treneren hardt. Å få seg en sånn liten hvil som mot Jerv, tror jeg kan være kjempefint for noe. Absolutt. Kastrati eller Abel på topp, sier Jan Christian. Og så er det Tivur. Jeg vet ikke om jeg uttaler det riktig. Tivur, står det i hvert fall. Må ha Philip. Og så var det en fra Noah også. Stussa på det samme. Kan fort være ving for Syver etter en litt svak Mikael i noen kamper nå. Ja, det er der. Jeg velger jo ikke helt. Altså, ja, hvis jeg skal være helt ærlig hva jeg egentlig tror, så tipper jeg Vallem opp på høyre. Josh inn på midten for Syver, sant? Ja. Men jeg tror det virker så rart, det med Syver. Ja. Altså... Hvorfor skal han ikke spille mot Sotra en omgang, da? Ikke sant? Ikke noe eksamen, ikke noe problem med beina, formen var helt fin. Ja, det vet du helt sikkert, at han var helt fresh. Det har han sagt selv. Jeg kan til og med sitere. Jeg sender spurte om han, hvorfor han ikke var i troppen. Ikke i troppen, men vet ikke om det har noe med onsdag å gjøre. Ok. Så han hadde sikkert ikke sagt det hvis han visste det heller. Så... Ja, det er. Så jeg er rimelig... Ja, det kommer jo alltid en overraskelse med Paco, da. Og den kan like gjerne komme der. Ja, og det er jo spennende. Jeg synes jo det. Skal man prøve Syverås for å starte en kamp, så hvorfor ikke hjemme mot Sandefjord? Jeg er helt enig i det. Samme jeg tenker. Ja. Bare et par til her. Lekven henger ikke med lenger. Greit med innhopp for å trygge en eventuell ledelse på slutten av kampen, skriver Oddbjørn Vårli. Og så er det... Vegard som er over på fantasy. Skal han ha Syver inn på fantasy nå da? Eller? Nei, det ville jeg absolutt ikke gjort.
Altså, dere må ikke høre på meg da, jeg er jo bare på fjerdeplass i Odd-ligaen, så jeg har jo egentlig ikke peiling på det jeg driver med. Nei, nei, nei. Men nei, ikke noe syver inn på fantasy, ikke noe, nei, for Guds skyld. Dette er mer en magefølelse enn, ja, det er mer hjernen, som, nei, mer magen som snakker her kontra hjerte. Holdt jeg på å si kontra hjernen, der ble det mye feil. Hjerne, hjerte, mage. Ikke sant? Det er noe der. Petter, Abel på topp. Tobias er vel ferdig til sommeren uansett, så vi trenger Abel på elitenivå. Ja, kanskje. Hva som skjer med Tobias er vel ikke akkurat hugget i stein, som det heter, men det har jo vært noe interesse, og han har jo også sagt at han kanskje har lyst til å prøve noe annet. Så får vi se på det da. Men siste her, før vi tar spisplassen. Få på Abel på fantasy. Gode spillere tror på seg selv. Og det gjorde jo, eller det gjør jo absolutt Abel da. Han var jo en sak i dag også i Telemarksavisa, Thea, som han veldig tydelig på det, at det kommer til å bare, han kommer til å bøtte inn. Det er liksom ikke sånn at jeg håper jeg kan få et mål i løpet av sesongen liksom, men det er mer sånn, når det kommer til å bøtte inn mål, bare vent. Så skjørteliten og trua på seg selv, det har han i hvert fall. Men nå, Tor Henrik Stensland, nå skal du få sette kronen på verket her. Hvem starter på topp i morgen? Er det tilbake med hodesterke Tobias? Er det pitbullen Stensrud? Eller er det ja, rottweileren Castrati? Kan vi si noe sånt da? Sist nevnt er ikke. Det er jeg 100% trygg på. Fin sak for øvrig i Thea av Øygaard her. Jeg prøvde å lage den samme dagen før, altså i går, da den bursdag, så han kunne ikke. Ja. Så ble jeg noe irritert når jeg så den saken ligge på fronten i dag, for den hadde jeg lyst til å skrive. Men sånn er livet noen ganger. Ja da. Jeg tror Tobias er tilbake igjen på topp i morgen. Ja, nå tenker jeg... Folk nå tenker jeg det blir gøy i chatten, men... Ja, nå blir det gøy i chatten. Tobias på topp, er dere enige i det, folkens? Tobias Leverisen inn på topp igjen, ut på benken med Abel William Stensrud, Scheid-gutten, med målteft. Hva sier dere her? Er det noen reaksjoner på det? Hva står det her? Noah, tror Tobias en, alle håper vel Abel? Tror men, jeg tipper det er menn. At han tror det er Tobias, men... Ja, ok. Tror Tobias, men alle håper vel Abel. Oddbjørn, han sier Abel må starte. Kverndokken tror også Tobias. Han skårer 2. Ja, hvorfor ikke? Ja, men ja, sier Noah. Det var riktig det. Jeg er veldig enig med Kverndokken her, da. Skal vi se. Nå skal jeg ta opp foran meg her. Dette er noe jeg har holdt på med en stund. Skåringene til Tobias i år, det er jo 2 mot Ålesund, det vet vi jo. Ja. Utenom det, så skårer han hjemme mot Stabæk, hjemme mot Vålinga i 2-1-tapet. Han skårer hjemme mot Kristiansund, hjemme mot Mjøndalen, hat-trick hjemme mot Haugesund og hjemme mot Rosenborg. Altså, det er disse lagene her han skårer mot. Det er motstandere à la Sandefjord. Ja. Skårer jo stort sett bare mot... noe svakere motstand da, med et hederlig unntak med Rosenborg der, men Rosenborg er jo ikke akkurat fantastisk om den eller de siste årene det gjelder. Så jeg mener jo at Tobias på en måte han får mye kjeft. Det er veldig mye lettere å få kjeft som en spiss enn det er å få kjeft som en høyrebekk eller en indreløper. For du ender opp med å se mye mer tafatt og på en måte, hva skal man si, du ender opp med å se litt mer lost ut da, hvis du har en dårlig dag på topp. Ja. Jeg mener jo at mye av det er fortjent, og så går det hardt utover en type som han da, som var litt uheldig etter, om det var Ålesund eller Haugesund, hvor han ikke var borte hos supporteren etter kampen. Det var Haugesund. Litt sånne ting som liksom, er bare litt uheldig timing da. Jeg tror jo fortsatt på en måte at Odd tror på Tobias. Og hvis de skal tro på han, så må de starte han i kamp som det er. For det er tross alt han som er på utgående, eller veldig nær at de kan tjene penger på han. Abel har det i mange år. Hadde det vært opp til meg, så hadde jeg banket Abel inn på topp resten av sesongen. Fordi laget i bånd er så dårlig. Rykkene kan man ikke. Gi inn en sesong i Eliteserien, hvor han bare kan få lov til å være seg selv.
Ta et rødt kort eller to, for det kommer. Det så vi mot Jerv. Han skriker ihjel dommeren på 5-1. Ja. Så liksom, og det er litt sånn type han er da. Det er bare ja. Han sender jo selv meldinger med en bjørne-emoji, og det er vel noe sånn feed the bear and the bear will score, tror jeg liksom ja. Det kommer fra. Så han er sånn helt ydmyk og skriver liksom, jeg har bursdag i dag, bjørne-emoji. Så det er jo ja. det er veldig fint. Ja, ja, litt sånn Zlatan nesten i denne. Ja. Men der har du det som Noah er inne på nå, hvis du kan tikke inn den meldingen der. Ja, skal jeg gjøre det. Der er jeg helt enig at... At Abel er en, han er en mye mer, jeg hater å bruke det ordet, men sånn signalspiller mot Haugesund på 0-4 etter 80 minutter. Hvem er det som fyker rundt og kjefter på folk? Det er Abel Stensrud. Det er ingen ja. Andre som er sure. Alle er bare, alle vi av banen, ja. Mm. Det er ingen som er forbanna. Det er ingen som, for all del, vi skal ikke ha noen stygge taklinger i fotballen, men ingen som smeller litt rann til i en duell da. Det er ingen som på en måte prøver å løfte resten av gutta. Og det gjør Abel allerede som 19, er det han her? Altså, det er helt fantastisk. Mm. Men så er det igjen da, fotball er også en business, og Tobias skal jo forhåpentligvis selges, dersom han ikke får, eller vil forlenge kontrakten sin. Og ja. Hvilke klubber per nå har lyst på en spiller som ikke skårer mål, og som har sett ganske svak ut? Veldig få, tipper jeg. Mhm. Den interessen som var der i vinter er nok, ifølge hva jeg skjønner, ikke der nå. Nei, jeg er ikke sikker Tobias er så sugen på å dra til Russland heller akkurat nå, da. Så, nei, det... Nei, jeg skjønner poenget ditt. Det her er det forskjellige hensyn å veie opp mot hverandre og sånn. Abel, i enkelte kamper sikkert kan han gjøre en god jobb, men det er klart at i enkeltkamper... Hvis ting blir litt sånn som Tobias liker, så er jo han er jo en målrotte, han er hodesterk, og han leverer mål innimellom hvertfall. Det har han jo vist at han gjør. Så bare ta et par her. Abel på topp, hat-trick i morgen. Gi han en omgang da, det var vel om Tobias. Skårer han ikke, eller gjør en bra kamp, rett ut, sier flaggskipper. Tivur, han skriver at Tobias har fått tillit i så lang tid nå, at det er på tide at de andre får flere kamper fra start også. Og så er det Kvarnokken. Han refererer til internkampen i vinter. Fullstendig overtenning i den internkampen. Han fløy jo ned Hagen. Ja, han gjorde jo det. Det var jo nesten slåsskamp mellom Steffen Hagen og Abel. Og så var det Abel og Odin i en annen situasjon der. Det var liksom ikke... Det var ikke samme lag å ta det rolig her, nei. Abel skulle vinne internkampen. Så enkelt var det. Ja, det er jo den typen han er da. Det er det du får når du setter på Abel, sant? Men så er det også litt, altså, det Abel må bli bedre på da, og det som man på en måte ikke ser så mye av i 2. divisjon og de innoppene av barlaget, at han sliter fortsatt veldig med relasjoner, og han sliter med det oppbyggende i spillet da, hvor ja. Tobias gjerne kan vinne ganske... Alle har slaktet Tobias i alle år fordi han vinner så lite hodedueller, men... Mm. Sannheten er at tallet til Tobias i fjor i hodedueller er at han vinner flest dueller i Eliteserien av spisser. Det var tallet i fjor. Og, mm. Men igjen da, så vinner han jo veldig ofte ballen i hodedueller hvor det ikke kommer noen bak. Og det handler vel litt ja. Mer om hvordan ting var for Odd. Da kan du argumentere for at stopperen også lar Tobias vinne, fordi den stussen her er ikke noe farlig. Men allikevel, han er ganske ordentlig i oppspillsfasen. Han har blitt bedre til å holde på ball, og han er flinkere til å være en mer... trekke seg mer ned og bli med. Det han mangler er jo at han ikke er... Han er jo egentlig en midtbanespiller. Han er ikke noen naturlig målskårer. De fleste scoringene hans er jo at han banker inn fra 20 meter. Mm. Men han er liksom aldri der han skal være i boksen. Og det er jo Abel. Men så er spørsmålet da. Hvor mange situasjoner oppstår i løpet av den kampen her som Tobias er god på, kontra hva Abel er god på? Det er vel litt sånn de... Og Abel er jo en sånn som... Altså, brudd på midtbanen, stikker gjennom, alene med keeper... Ja, hvis han kan bare bruke to touchene, så er han i topp klasse. Mens ja. Må han bruke 3-4, så har han fortsatt veldig mye å lære. Mm. Og så kan du si da, ja, du kan jo argumentere, altså jeg er så glad jeg ikke er fotballtrener. Ja. Hvordan lærer man best? Ved å spille, selvfølgelig. Men det kan jo også bli dyrt i lengden. Og Tobias er på en måte, Abel er fremtiden, men jeg synes jo Tobias er et bedre valg enn så lenge. Ja, ikke sant? Ja, altså, det er litt sånn jeg føler også. Det er det trygge og kanskje beste valget akkurat nå. Litt synd for Tobias. Jeg føler at for spisser da, jeg har jo vært spiss før jeg også, når jeg var yngre og spilte fotball.
ikke at det hadde så mye å si for meg egentlig, men i hvert fall på øverst nivå da, som det er såpass mye press, og det er hele tiden det her kravet om at du skal levere, så kan jo den straffemissen bortemot Molde, ikke sant? Her kom det, skårte nesten i hver kamp i vinter, og så kjører over Molde i cupkampen før sesongen begynte, så kommer det en straffe, og så rett og slett choker Tobias, og så slår han den straffa så løst og sånn, at det er helt jævlig å se på. Det kan være nok da at den selvtilliten plutselig var 20% svekka igjen, ikke sant? Og så starter du der i stedet for å starte med den der vanvittige flyten fra treningskampene i vinter da. Så det er små marginer. Det er det som er problemet, ikke sant? Og som deg så har jeg også vært spiss i noen år da jeg vokste opp. Ikke spesielt god på noe, litt sånn Torgeir Børven. Var egentlig bare i boksen og skåret mål, men ikke noe god på noe. Nei. Og det er jo selvtillit, er jo alt. Altså, en dårlig... Jeg føler at kantspillere på en måte slipper litt mer unna der, da, for de må gjerne kanskje dra en mann eller gjøre noe for å få en mulighet. Og så er det sånn, åh, det var synd. Bra forsøk. Neste gang så sitter den. Men hvis du bommer liksom alene med keeper da, som spiss, så er du liksom... Da er du slaktet med en gang da, og da kommer jo vi da, og slakter, gir rett messig kritikk da, sånn jeg ser det, men hadde det vært 100% opp til meg, så tror jeg den børsen mot Haugesund hadde sett verre ut enn den var, og vi hadde vel ingen firre. Ikke sant? Noe av det flaueste jeg har opplevd i mine år med Odd. Så selvtillit, som du sier, veldig, veldig viktig, og hvilken kamp i Eliteserien i 2022 er det bedre å bygge selvtillit med enn hjemme mot Sandefjord som slipper inn masse mål om dagen, ikke sant? Ja, et par kommentarer og begynner å runde etter hvert her og holdt på i en time og 21. Det er veldig trivelig, men... Ja, jeg har en samboer som sitter og venter på at vi skal se på TV også. Det er tydelig at du det er populært. Jeg setter stor pris på at du er med, Tor Henrik, og det er tydelig at de som ser på gjør det også, for det er ganske bra seertall. Det har vært nesten opp i 30 her, en periode, så det er bra det som ser live, og så er det veldig mange som ser etterpå også, så de sendingene her pleier å gå opp i 250-300 views faktisk, så det er veldig bra, men Kleksi, FGS Kleksi, jeg tror det er noen sånn Fortnite-referanser, jeg er ikke helt inne i den Fortnite-verden der, men det er assistenttreneren til Odd, det er også treneren min, Knut Rønningene, og jeg viste den Kleksi da, fordi at da var vi var jo og spilte mot laget ditt i Siljan. Så da vet jo du hvem jeg er også. Jeg vet ikke helt hvem du er, men det finner vi sikkert ut senere. Og så var det en ting som jeg tenkte jeg skulle spørre deg om, for at dette her er sikkert du mer inne enn meg. Litt av et tema, men hva er status på Børve nå? Trener litt med alle. Du har jo en finger i alle kroker og kriker, så du vet kanskje noe om det? Ja, det er vel som det ofte er når du spiller fotball i Tyrkia, da. Nei, det skjer ting. Jeg vet ikke akkurat hva som har skjedd med Børven, men han er jo i hvert fall ikke der lenger. Han har vel vært på trening med Vålinga, og så har han vært hjemme i Bergen. Så en fantastisk video av Sivert Heltene Nilsen da, på T-banen hjemme etter brandkampen 16. mai, hvor Børven står i bakgrunnen og er med på Sivert Heltene Nilsen-sangen. Ja. Jeg er vel ganske overbevist om at Børven prøver å finne seg noe nytt, og jeg så jo... rett før vi gikk på her, at det var noe prat om at godeste Vidar Ørn Kjartansson straks er ferdig i Vålinga. Han vil bort i sommeren. En Fagomo Børven reunion der er vel ikke helt utenkelig, eller? Nei, det høres ut som noe som er i litt sånn Fagomo-modus også. Det henter gamle kjenninger som vet hva han vil ha i de forskjellige rollene, og så videre, og så videre. Det høres ikke ut som en Paco-signering, da er den vel minst 10 år for gammel, kanskje. Så, ja, og det som det her da kan ende opp med, da, hvis Vålinga henter inn en spiss eller to til, så kan det ende opp med det alternativet som jeg ville gått for, da. Henrik Udahl til Odd. Tror jeg hadde passet perfekt i Paco-fotball. Ja. Selv om han hadde en sinnssyk bom sist mot Godse. Det er jo noe av det villere jeg har sett. Men at Børven skal til Odd nå, det tviler jeg på. Og ja, Børven er sikkert som de fleste andre litt sliten av Dag-Erle Fagermo, men det er vel også hvertfall dobling av lønninga da, som det er muligheter til å få i Oslo kontra her. Så det er jo, så har han vel, ja, nå har jo Børven for så vidt bolig i halve Norge. Ja da.
Det er ikke så farlig med det. Blir du sånn eiendomsmagnat etter hvert? Noah, du skal få svare på det bare til sist da. Vil du heller ha Dal enn Børven da, så retter han deg til Udal. Nei, jeg tenker jo, prøver å tenke litt langsiktig, ja da. Nå husker jeg, Børven 2 år eldre enn meg, er ikke det? Er ikke han 91? Jo, han begynte på toppidrett da jeg begynte på videregående. Nei, da, ja. Han gikk siste året da jeg gikk på videregående. Henrik Udal er ikke mye mer enn 24-25, eller noe sånt, 25. Okay. Der har du en naturlig målscorer, mener jeg da. Han er litt, jeg sammenligner litt grann med Sigurd Haugen, faktisk. Ikke like ekstremt hurtig som det Sigurd Haugen er, men de er veldig like typer. Kan liksom blåse ballen i mål fra alt av vinkler. Han er litt kjeppøy, han er litt sånn type som jeg tror den ballen her kanskje trenger da. Ja. Ok, Tor Henrik, da sier vi at det her er laget. Da skal jeg bare laste ned bildet, og så skal jeg banke det ut på Twitter og Facebook, og skrive at det er laget som Mr. Stensrud tidligere... Stensrud, ja. Stensland, sorry. Jeg satt og tenkte på neste formulering, men så tenkte jeg at toppspissen var kanskje ikke riktig, men i hvert fall tidligere spissen, og nå verdensjournalisten har satt opp sammen med meg. Det ble Ås som var den kontroversielle her. Så får vi se da i morgen når line-upen kommer, sånn cirka 16:45, hvem som starter her. Jeg tror dette her hadde vært et spennende lag i hvert fall. Så får vi se. Men Tor Henrik, tusen takk for at du var med. Det er kult, alltid kult å ha deg med. Så ses vi sikkert på stadion i morgen. Det gjør vi, vet du. Alltid hyggelig å være med. Skulle bare mangle. Ja, topp, topp. Takk skal du ha. Snakkes. Ha det bra. Ha det. Det var Tor Henrik da, populær og hyggelig gjest det. Bare ta et par kommentarer, og så ser jeg at det er bare 9 som trykker liker, det har vært nesten 30 inne og sett på her. Trykk liker da, vær litt velvillig der, bare gjør en bitte liten anstrengelse, ta fingeren din, og så tar du fingeren helt ned til mobiltelefonen eller padden eller hva du ser på, og så trykker du på tommelen opp, så har du gjort noe som jeg og YouTube-systemene setter pris på. Når det er live så kan vi få mer enn 1 av 3 som rekker å trykke på det i løpet av snart halvannen time som vi har holdt på her, men det har vært et veldig bra forspill, veldig kult. Nå kommer It's me, Wilhelm også. God kveld, Wilhelm. Vi har snakket om Leveritsen, du vil ha han ut. Vi får se hva som skjer i morgen. Ny kamp i morgen. Det blir også konkurranse i morgen. Nå er det jo Vegard da. Vegard Dæhlie, mannen fra Gulset, eineren på Gulset, som får den koppen her. Denne gangen. Men jeg har en kopp til, og den skal ut den også. Den skal ut i morgen til de som... tipper riktig resultat med 1 riktig målscorer. Odd Sandefjord, Skagerrak Arena i morgen klokka 6. Skriv det i kommentarfeltet her, så skal jeg legge det ut på Twitter og Facebook også så fort som mulig. Så er det en hyggelig beskjed her da, fra TV-ur på slutten. Veldig bra sending i dag forresten. Odd Fan TV blir bare bedre og bedre. Setter pris på det, TV-ur, at vi får positive tilbakemeldinger. Jeg gjør jo det her ikke bare for meg, jeg synes det er en hyggelig hobby selvfølgelig, men også fordi det er noe som jeg håper at andre setter pris på også. Så vær så snill, fortell venner om det. Send linker til folk dere kjenner som dere tror kanskje er interessert i å se på det vi holder på med, eller som jeg holder på med. Så kan vi vokse og bli enda litt større, for å håpe at det er mulig. Nå har vi 261 abonnenter, ikke dårlig, det kommer ny igjen i dag. Men trenger gjerne en ny enn hver eneste dag, så vi kan vokse og bli store, og kanskje vi kan bli den største supporterkanalen i Norge, hvis ikke vi allerede er det. Det har jeg ikke sjekket så nøye, men jeg tror ikke det er så mange klubber i Norge som har en egen fan-tv-kanal, som er uavhengig av klubben, og det er også et viktig prinsipp for meg da, å være uavhengig av Odd. Her skal vi kunne si akkurat hva vi vil, og mene hva vi vil, uten at noen skal kunne arrestere oss på det, eller legge noe press på det, eller føringer på hva vi skal si, eller snakke om her. Her er det stor takhøyde, og det er veldig viktig for meg at det skal fortsette å være sånn, så vær så snill.
Del på Twitter, del på Facebook, del linker, trykk liker og abonner hvis du ikke har abonnert, så er det på tide å gjøre det. Det er selvfølgelig gratis, og det er ikke sånn at man må abonnere, men hvis det blir, i dag har det vært veldig bra trykk i sendingen og på chatten, hvis det blir sånn at det blir veldig, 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 veldig mye trykk i chatten etter hvert. Vi kan jo drømme om det da, at det er så mye meldinger at vi ikke klarer å henge med. Det var nesten litt vanskelige perioder i dag faktisk. Så kan det jo være sånn da, at jeg kan trykke på en knapp, og det betyr at da er det bare de som abonnerer på kanalen som får lov til å kommentere når det er live sending. Uansett, her kommer det noen tips også. Det er 3-1 fra Petter, det er Simen med 3-0, Abel. Det var Jevtovic da på Petter. Så kommer det Tivur 2-0, Filip. Alexander, han tipper jo som vanlig 8-0. Oddbjørn sier bare ball, ball, peace and love. Det er hyggelig det også. Og Kleksi, ja, jeg vet hvem Frode er. Det er absolutt. Frode er en hyggelig og flink fyr. Får hilse til og gratulerer med dagen. Morgan tipper 3-1, Stensrud. Så er det It's Me Wilhelm da, 2-1 til Odd. Ja, du må ha en målskår også. Kvernokken, 2-0 Tobias. Stensrud og Jevtovic, ok. Velg en av de, så er du med i konkurransen. Hvis ikke, så har du dobbelt dekning, og det blir litt urettferdig for alle de andre. Men ok, vi har holdt på 1 time og 31 minutter. Jeg har koset meg. Jeg håper dere også har det. Så ses vi kanskje i morgen, før kampen på Fort Falkum, eller etter kampen utenfor stadion. Kom gjerne bort. Jeg håper hele tiden at det kommer noen nye ansikter også, så ikke det bare er gjengangere som kommer med reaksjoner etter kampen. Jeg elsker at det kommer nye folk, og jeg sier aldri nei. Alle som vil kan komme med en reaksjon etter kampen, enten Odd vinner, eller taper, eller spiller uavgjort. Så er din mening og dine synspunkter, det er det som er grunnmuren i Odd Fan TV. Det er det som, uten reaksjon etter kamp, så faller mye av det sammen. Det er sånn jeg tenker i hvert fall. Ok, takk for følget. Vi ses snart igjen. Adios.